Dagens øvelse, Minecraft med strikk lagt dobbelt, hvor strikkene slipper ved knærne. Hensikten med denne er at man skal akselerere i det mest gunstige posisjonen. Det vil være like under knærne. For de aller fleste er man svært lav, så kan man dra på med makskraft i starten. Men for de fleste så vil det være mer gunstig å akselerere når man får stangen litt opp fra bakken. Så her ser vi at det er litt lett vekk på stangen, men ellers så ser man effekten av øvelsen hvor man gir full gass når strikkene slipper.